Da er vi på video. Da fortsetter vi med et eksempel fra den økonomiske verden, bare for å eksemplifisere hvordan en funksjon kan være, som er skrevet på den potensformen som vi nå nettopp har lært om. Slik at dere ser at selv om dette virker tørt og teori foreløpig, så skal jeg vise dere hvordan dette faktisk kan anvendes for logistikk og økonomi på et faktisk ganske tidlig tidspunkt. Og hvis vi går helt øverst på side 20, så ser vi det at i søk 200 mikroøkonomi, så lærer vi blant annet om Cobb Douglas produktfunksjoner. Og dere har sikkert ikke hørt om det før, og det ikke så farlig heller, for det får dere lære mer om i det faget. Men den også en produktfunksjon som ofte på formen Y er lik A gange K i alfa gange L i beta. Og der Y-en da produksjon. Produksjon. Og K-en kapital. Og L det som kalles altså labor, eller arbeidskraft. Arbeidskraft. Og la oss se litt på det der. Hvorfor denne her på formen det vi har lært før? Jo, for vi sa jo det, hvis vi kladde litt her borte. Vi sa jo det at vi hadde for eksempel A i sjuende, eller ikke så mye da, A i tredje, det samme som A gange A gange A. Tre ganger. Da A i grunntallet, og tre i eksponenten. Hva grunntallet her? En gang til. Hva grunntallet her nå? Det K. Hva grunntallet her? Det L. Hva eksponenten? Bea, eller beta som det heter her nå, for det den greske B-en om du vil. Og hva eksponenten her nå? Alfa. Det riktig. Så dette her en funksjon som på potensform. Der alfa og beta eksponentene, og der Kari og Lars grunntallene. Dette grunnen til at jeg nevner Cobb-Douglas-funksjoner i forbindelse med potensregning, som altså A i tredje typisk. Det har noe med saken å gjøre. Og eksempler på det her om vi har U står for utility, altså produksjon av X1 og X2 kan for eksempel være 3,2 gange X opphøyd i 1,5 gange X2 opphøyd i 3. Det et eksempel. Og her ser du, grunntallet her X1. For eksempel at hvis du skal produsere skal vi finne et godt eksempel da. Altså at du har et veldig banalt eksempel da. Om Narvesen skal produsere eller lage et pølse med brød, så trenger du en pølse og du trenger et brød. Og da det ene du trenger da, og så trenger du for eksempel så du trenger litt arbeidskraft, du trenger litt råmaterial, og så trenger du litt arbeidskraft. La oss si at det tar 3 minutter å lage et pølse med brød. Da trenger du 3 minutter av arbeidskraft, og du trenger så og så mye kapital, altså råmaterialer, som koster for eksempel 23 kroner for et pølsebrød i innkjøp, og som du legger på påslag og sånne ting. Men da ser vi at vi trenger så og så mye av arbeidskraft, og vi trenger så og så mye av kapital, altså råmaterial. Dette skal ikke vi gå djupt inn på nå, for det lærer vi mer om i makroøkonomi, men hovedpoenget at da får du en nyttefunksjon, som det her kalles, utility, U står for utility, nyttefunksjon, som et mål på i hvor stor grad arbeidskraft gir nytte for det, og hvor stor grad kapital gir nytte for det. Det skal ikke lære mer om i mikroøkonomi, men hovedpoenget at en sånn utility-funksjon, og en Cobb-Douglas-funksjon ofte på en sånn potensform som dette. Da
Da er det ganging mellom, og det er opphøyd i en eller annen koeffisient. Opphøyd i en eller annen eksponent. Så det her er eksponent, og det der er grunntall. Greit. 1,4 kvadratrot. Og da er vi på side 21 i kompendiet. Nå skal jeg faktisk greie å komprimere det kapitlet der ekstremt kort. Så skal jeg vise hva som gjør at jeg mener at matematikk er forståelse og ikke hukommelse. Nå skal jeg vise et eksempel på det. Og da skal jeg bare skrive opp en ligning. Og den ene ligningen der, litt forenklet sagt, gjør at alle de naturlig påfølgende ligningene ramler ut av seg selv på plass. Det er ikke magi, det er ren matematikk. La meg forklare hvorfor. I forbindelse med kvadratrot trenger du bare å huske på følgende, litt forenklet sagt. I forbindelse med kvadratrot trenger du man nesten bare å huske følgende. Ferdig. Det der kan dere skrive et eller annet sted på side 21. Den ligningen her kan dere sette i ramme, og så kan dere skrive på et A4-ark, og så henger dere det over senga dere, så dere kan drømme om det i natt. Og da er vi ferdig med kvadratrot. Jeg er ikke sikker på om dere tror på meg. Ok, la meg starte med hva kvadratrota er for noe. Er dere som vet, kvadratrota av 9, det er kvadratrota av 25, kvadratrota av 64, 8, ja. Og kvadratrota av andre tall, som ikke går opp, helt, det blir mye komma bak. For eksempel kvadratrot av 5. Det er 2,236 og så videre, og det er kalkisarbeid. Nå skal jeg presentere, om jeg vil, en hel haug med nye regneregler. Man har skrevet på meg og sa da at det eneste dere trenger å kunne, det er dette, og så ramler det andre ut av følgende grunner. Er dere enige i disse regnereglene der? Det er dem vi så på tidligere. Dette er fra side 18 i kompendiet. Side 18 i kompendiet, dette er jo ferdig med, ikke sant? Det gjorde vi akkurat i sted. Hvis vi der får Marius og Nils, hvis vi kaller den karen her for Nils, for det behøver ikke å være et heltal nødvendigvis.
Det det här betyder, låt mig göra det allra först. Det här betyder att kvadratrot av 5, låt mig ta det först. Kvadratrot av 5 är lik 5 upphöjd i en halv. Det är det detta betyder. Som du kan skjønne, dette her kan ikke skrive i et kompendium. Men hvis dere vil, så kan dere gjøre det. Det er en overfancy. Altså skrive kvadratrot i en overfancy. Og det der jeg har ikke lyst til å oversette. Måte å skrive opphøyd i en halv på. Så kvadratrot er en overfancy måte å skrive opphøyd i en halv på. Og vi hadde greid oss fint. Altså verden hadde vært et fint sted å leve også uten kvadratrot. For det er bare et sånt krøllet, rotete tegn, skal jeg si. Det er like bra, om ikke mye bedre i mange sammenhenger, å skrive opphøyd i en halv. Så hvis dere vil, så kan dere på denne siden, her på side 21, skrive ned dette her, for det står ikke i kompendiet. Og dere kan skrive ned dette her, med eller uten det gule, det får dere bestemme selv. Og så skal jeg prøve å forklare hvorfor dette der gjør jobben vår, så kan vi egentlig bare bli ferdig med kapitlet der, selv om det mange ligninger. Kvadratrot er en overfancy måte å skrive opphøyd i en halv på. Og så vi ser at det er det samme. Når vi skriver kvadratrot, så kunne vi like så godt bare skrive whatever opphøyd i en halv. Så hvis det står 5 der, så er det 5 opphøyd i en halv. Så hvis dere vil, så kan dere slå inn på kalkisten deres og skrive 9, sånn som dette her, opphøyd i 0,5. Og da får dere 3. For dette er jo 0,5. En halv er 0,5. Og da kommer neste sak. Her er fryktelig mange. La oss se litt på den der. Jeg skal ta og skrive ned disse på tavla. Jeg skal skrive ned disse, og skal forklare hvorfor at dette her er egentlig ikke et nytt sett med regneregler vi har lært dem før. Skal jeg forklare hvorfor. Og det her forståelsen kommer, for da sier dere, oi, her har vi faktisk fått oss nå 5 nye regneregler. Hvor mange regneregler er vi har fått nå allerede i løpet av bare noen få timer? Jeg kommer aldri til å huske på dette her. Jo, jeg skal fortelle deg hvorfor du kommer til å huske det. Det kan ta litt tid før du liksom har modnet det og sunket helt inn. Men jeg skal forklare hvorfor. Det jeg skal gjøre nå, jeg skal bare rått og brutalt skrive ned dette her på tavla, og deretter så skal jeg gå tilbake igjen på side 18, og skal sammenligne det som står på side 18 med dette her. Regneregler. Bare skrive det på at kvadratrotet av A er det samme som 2 kvadratrot av A, er lik A oppe i en halv. Og så er det A i andre kvadratrot, er lik A, og så er det A ganger B kvadratrot, er lik kvadratrot A ganger kvadratrot B, og så er det den siste. A delt på B, er lik kvadratrot A kvadratrot B,
sånn som dette. Så det jeg vil gjøre, hvis faktisk på venstre side her, eller høyre, der dere får best plass, så vil jeg skrive om alle disse kvadratmeterne her på en helt ny måte. Så det jeg skal gjøre nå, det er å skrive ned på helt nye måten her, og så kan dere skrive ned etterpå hvis dere vil. Ja, den er grei, den første den er grei. Sånn. Og de gule her kan dere gjerne skrive ned på siden her ved hjelp av 51, 52, 53. Kan dere gjerne skrive ned rett inn i kompendiet om dere vil. 51, 52, 53. Dere kan skrive ned disse tre her. Så de gule her kan dere gjerne skrive ned på høyre siden eller venstre. Kan dere bestemme selv. 8 med 51, 52, 53. Ja, ligning 51, 51, 52 og 1, 53. Ok, skal dere se systemet? Hva er den ligningen her sier? Opp med en annen og fortell meg hva den ligningen her sier. At kvadratrot er det samme som hva for noe? Det er samme som opphøyd i en halv. Det er helt rett. Altså, kvadratrot er jo bare en overfancy måte å skrive opphøyd i en halv på. Så hvis vi går hit nå da, hvorfor bruker vi det her overfancy symbolet her? Ingen vits, egentlig. I stedet for å bruke kvadratrot, så bruker vi bare opphøyd i en halv. I stedet for å bruke overfancy kvadratrotet her, kvadratrot av AB, så bruker vi bare opphøyd i en halv. I stedet for å bruke kvadratrota av A del på B, så bruker vi bare A del på B opphøyd i en halv. Jeg har ikke gjort noe som helst nyttig fra derfra til dit, annet enn å benytte meg av dette faktum. Kvadratrota er bare en overhitt måte å skrive opphøyd i en halv på. Så det jeg gjør, jeg visker vekk den kvadratrota her, her og her, og skriver bare en halv, en halv, en halv, ferdig. Jeg visker vekk kvadratrota her og her, og bare opphøyd det i en halv, en halv, en halv. Ferdig. Så går jeg tilbake til side 18. Det kan jeg gjøre for dere. Det trenger ikke dere å gjøre hvis dere ikke vil. Og da ser vi her.
Hvis dere ser på den regelen der, 1,22. Og så, hva vår n her nå da? Jo, n vår, n samme som en halv her nå. Og hva sier den regelen der, 1,22? Det det vi lærte om i stad, i forrige time. Og i forrige time så lærte vi at, skriver vi opp igjen 1,22, at a ganger b opphøyd i Nils, det det samme som ifølge den regelen der, a opphøyd i Nils ganger b opphøyd i Nils. Right? Nå bare skriver vi opp igjen det vi lærte i stad. Ok, så kan vi ta et spesialtilfelle. Her ligger for eksempel n lik en halv. Da får vi a ganger b opphøyd i Nils, som en halv, lik a i en halv ganger b opphøyd i en halv. Har dere egentlig lært noe nytt? Vi har egentlig ikke lært dobbelt sett av regneregler. Jeg bare repeterte det jeg sa for en halvtime siden. Men i stedet for å ha en generell n som vi hadde her, så bare satte inn, vi kan også velge noe annet enn bare heltall. Så satte jeg inn bare n lik en halv. Og hvis de setter inn n lik en halv her, så jo det samme som kvadratrot. Så da den her bare akkurat den samme regelen som vi har lært om tidligere. Så vi allerede på dag 1 i forkurset så har vi begynt å repetere. Neste. Hvis vi ser på regneregel 1,23 som vi lærte om i forrige time, eller for en halvtime siden, så sier den at Arne deler på Bjørnar opphøyd i Nils. Så tar vi bare Arne i Nils det og Bjørnar i Nils det, og så er vi ferdig. Altså Nils opphøyd i hver enkelt av dem. Det er regneregelen, og det regnet vi på i stad, og det erkjente vi via et eksempel var riktig. Ok, men la oss bruke da den regneregelen der. 23. Denne. 1,23. Og den sier jo det at A delt på B opphøyd i NT, og så tar vi N like en halv. Det ifølge den regelen der A opphøyd i NT, som fortsatt er en halv, delt på Bjørnar i NT, som fortsatt er en halv. Akkurat samme regelen som vi sa. Vi har ikke lært noe nytt, vi har bare repetert. I forbindelse med kvadratrot trenger vi nesten bare å huske på følgende regel, så er vi ferdig. Dette her ikke et sett av nye regneregler. Dette her kun en repetisjon og et spesialtilfelle av de regnereglene vi allerede har lært om for en halvtime siden eller i forrige time. Så det ikke sånn at vi har nå plutselig fått oss 4 nye regneregler, og det her er helt umulig å huske. Det eneste vi trenger å vite det faktum at kvadratrot en overfancy måte å skrive opphøyd i en halv på. Og hvis dere ikke har lyst til å bruke kvadratrot i det hele tatt, fine, go ahead. Bruk opphøyd i en halv, det minst like bra. Og når vi skriver opphøyd i en halv, da det mye enklere å erkjenne disse her regnereglene her. Da kjenner vi dem enklere igjen. For da ser vi at det jo bare de gamle regnereglene vi lærte om tidligere,
Og så bare sette inn Nils og Marius lik en halv og så videre, og så vi ferdig. Ja, sånn verden. Dette matematikk. Dette forståelse. Og dette her ikke å gjøre ting mekanisk. Dette skal vi fortsette med. Så en liten ting jeg har lyst til å nevne, det det at når det ikke står noe tall på den balkongen her, så mener vi at et totall, altså det totall underforstått. På samme måte som at vi sa tidligere, kanskje da om vi har nok tavleplass her, kanskje skal prøve det her. 3a lik a pluss a pluss a. Hvilken koeffisient det som usynlig står foran her? 1. Hva slags eksponent det som usynlig står opphøyd i a i? 1. Men enere, når ting veldig sånn underforstått, da gidder vi ikke skrive seg enere lenger. Som sagt. I forbindelse med kvadratrot, så det helt blankt på den terrassen her. Når det blankt på den terrassen her, da det underforstått et totall. Slik at når det står et totall der, så har det noe med det totallet der å gjøre. Altså, andre kvadratrota det samme som en halv. Så skal jeg vise dere hvordan matematikeren tenker. Ja, vi vet hva kvadratrot er. Det kjenner alle. Jo, kvadratrot av 9. Kvadratrot av 9, det 3. Kvadratrot av 5, det 2,236 og så videre, komma, komma, komma. Så det skjønner vi hva det betyr. Skal jeg vise hvordan vi ekspanderer og lager en matematisk teori, sånn som matematikerne gjorde og fortsatt gjør, men dette her var det lenge siden jeg ble oppdaget av. Skal jeg vise hvordan de store matematikerne ekspanderte. Ja, ok. Så hvis vi ikke skriver noe her, altså hvis det står blankt her, da mener vi egentlig 2 kvadratrot, så bytter vi opphøyd i en halv. Så alle sa kvadratrotene, når det ikke står noe her, her står det ingenting. Her står det ingenting, og her står det ingenting. Da mener vi kvadratrot, altså en halv. Altså det står oppe i en halv der. Men hvis vi gjør følgende ting nå, hvis vi gjør det her, vi tar bort den toeren der, og så kaller jeg den bare for Marius, for eksempel. Hva tror dere skal stå her? Her skal det også stå Marius. Eller sagt, hvis vi veldig konkret da. Hvis det står der. Hvis det står 7 der, hva tror dere skal stå her? 7. Så den 7. kvadratrota av whatever, det samme som whatever opphøyd i en 7-del. La meg gjenta det der. 7. kvadratrota av et tall, det ikke noe vi skal kunne, det kalken som skal fikse. 7. kvadratrota av et tall, det bare en overhipp måte å skrive tallet opphøyd i en 7-del på. Hva tror du skjer med disse reglene her? Skal vi skrive et nytt sett med regler, eller? Nei. Hva tror du skjer med den toeren der? Det blir en 7-er. Hva tror du skjer med den toeren der? Det blir en 7-er. Dette der kalles den generaliserte kvadratrota. Og hvis vi skal generalisere, da må vi spesifisere hva vi mener her.
om det är 7:e kvadratrota eller 19:e kvadratrota eller whatever. Visst det inte står något. Och det är alltså den pyttelilla anden här säger vi. Jag kan inte se detta, jag ska ta och förstöra lite upp. Det är en pyttelilla ande. Visst det inte står något sånt som här. Här står det bara kvadratrota 9, då menar vi andra kvadratrota och det är det som är mest vanligt. Och det går inte att ta kvadratrota av ett negativt tal så länge vi inte snackar om komplexa tal. Och varför går det inte att ta kvadratrota av ett negativt tal? Hvis vi ser på det här. För hvis vi tar ett tal upp i det andra, vad må ett tal upp i det andra bli uansett positivt eller negativt? Ja, hvis du har ett negativt tal och så upp i det andra. Det är alltid positivt. Och för att det ser du speciellt på tal på kvadratrota av 5. För att om det hade stått en minus inne här så har du haft det i andra och när du har något minus minus gör plus så blir det alltid positivt. Det betyder att det är grunden till att det inte går att ta kvadratrota av ett negativt tal. Så låt oss ta ett exempel för det här blev fryktligt mycket teori. Vi är nödda att ha lite konkreta exempel på detta här för att kunna förstå det. Så då ser vi på sida 22. Hvis alla slår upp det på sida 22 i kompendiet. Och det ska jag också säga mer om i förkurset. Dere får med dere en formelsamling på examen och på övningarna som dere har lov att bruka. Så dere trenger ikke huske på noen ting som helst. Det är kun förståelse och som är viktigt här nu att du förstår matematiken och förstår vad du regner på. Så du trenger nästan inte huska på någon ting som helst, du må bara förstå. Men det är väldigt lurt att huska i huvudet så att du slipper slå upp hela tiden. Därför är jag pröva att laga med såna rare huskeregler ständigt för att då har jag på något sätt allt i huvudet och när jag har bara enkla ting i huvudet så grejer jag att utleda och bevisa resten för att jag vet vad som föregår bak scenen. Låt oss ta ett exempel. På kvadratrot som är på sida 22. Exempel. 9 gånger 16 kvadratrot. Är du enig att det är det samma som kvadratrota av 9 gånger kvadratrota av 16? Är du enig i det? Då brukar vi en av regnreglerna som vi har skrivit här. Vilken regnregel vi brukar? Nummer 152, ja. Det är riktigt. Kvadratrot av 9 det är och kvadratrot av 16 är och det är 12. Ska vi lösna här på en annan måte. 9 delt på 16 uppe i en halv. Så ser vi mycket bättre. För följer reglerna som vi lärde om tidigare i förra timme så var det här samma som 9 uppe i en halv delt på 16 uppe i en halv. Right? Du tar bara uppe i en halv på var enkelt av dem. Bara teller och nämner. Och vad är 9 uppe i en halv? Vi ska inte få lov att ta i hodet. 9 uppe i en halv. Det är 3. 16 uppe i en halv. Stämmer. Lägg märke till en ting, lite föring. Vänster sida, regn, eller höger sida, så 2 streck bak och 2 streck föran. Det är sån det är väldigt ryddigt att föra på den måten. För lär dere gode måter att skriva på, skriv ryddigt, för skickligt och hvis dere skriver rotete på tavla så ska jag göra eller skriv rotete på arket så är det fryktligt lätt att göra fel. Nu har jag bara för att vara kul ska jag säga skrivit ner regnereglerna, de generella, men det är egentligen inte något vits.
Så regnereglene der, som nå på side 23. Det egentlig tredje gangen jeg repeterer disse reglene der nå. Første gangen var på side 18, så var det på side 22, og nå det på side 23 i tillegg. Nå har jeg lyst til å vise dere et eksempel. Det det siste eksempelet vi skal se på i dag, men det ekstremt viktig. Opp med han alle som økonomer her. Opp med han holder lenge oppe. Mange økonomer her. Og dere som ikke det, det her også viktig for dere som studerer logistikk, for bare se på følgende ting. Vi ser alle slå på side 25. Så har det blitt så teoretisk i dag at nå skal vi virkelig ta et eksempel. Generalisert kvadratrot og potensa fra beddøk. Dere som skal ha beddøk, må følge med. Vi setter inn 100 000 i år 0. Eksempel. Der kan det være hvem som helst som gjør. Vi setter inn 100 000 K0 i år 0. 100 000 nok. Det 10 oppe, de hva for noe? 3 ble sagt. Det riktig? 5 det riktig. Hvor mange nuller det her? 5 nuller. Derfor 10 oppe til 50. Du har en rente, når vi setter i banken, på R, og vi vet ikke hva renta men du vet at i løpet av 4 år så får du 125 000 i banken. Altså hvis du låser pengene dine i 5 år i banken, nei, i 4 år i banken, så får du, vet du at du får 125 000 etter 4 år. Hva er R? Finn renten R. Løsning. Og da er det noe som heter renteformelen, som dere skal lære om i matematikken med meg, men jeg har ikke, akkurat nå så må jeg bare smelle opp renteformelen sånn uten videre, og jeg skal bare ta den for gitt. Hvorfor renteformelen er akkurat sånn som det her? Hvorfor renteformelen er akkurat sånn som det her, skal jeg vise dere når vi begynner på hovedkurset. Man akkurat for den eksempelet her nå, ser vi bare har 5 minutter igjen av timen, så skal vi bare ta den formelen her for gitt, som kalles renteformelen. Opp med han, alle som har sett eller hørt om den renteformelen der tidligere. Opp med han. Ja, det nå en del som har sett renteformelen. Og nå skal vi prøve også å finne renta, og jeg skal forklare dere hvordan den formelen her fungerer senere i hovedkurset. Den karen der skal vi finne. Det betyr at vi skal løse R med hensyn på R alene. Vi skal finne R-en. Og det som skjer da, det er at vi skal prøve å ta den R-en der, og så flytter vi alt det andre på andre siden, slik at vi står igjen med den der isolert sett, helt ribba, helt naken, uten noe venner skal til å se rundt seg. Det er poenget. Så skal jeg vise dere hva vi gjør. Og det her er ekstremt viktig det jeg sier nå, og det skal jeg fortsette med i morgen. Men en ligning har alltid en venstre side og en høyre side. Den kjøper dere. Altid er det sånn at en matematisk ligning har en venstre side og en høyre side. Det finnes ikke ett unntak i hele verden. Altid en venstre side og en høyre side. Ok, så hvis de tar venstre side og høyre side sånn, og så sier det at jeg har lyst til å gjøre en operasjon med ene siden, så må jeg gjøre den samme operasjonen på andre siden. Hvis de deler den på 2, hva må jeg gjøre med høyre siden da, for at dette skal være riktig? Deler på 2. Hvis de ganger den her med 7, hva må jeg gjøre da, for at dette fortsatt skal gjelde? Ganger 7 på den siden. Dette betyr at den operasjonen vi gjør på ene siden, er også nødt til å gjøre på andre. Uansett. Og det er kun det som er lovlig
Og gjør at hvis du gjør whatever på ene sida, så må du gjøre whatever på andre. Se på den her. Nå skal jeg være skikkelig hipp, og så tar jeg høyre sida, og så opphøyer jeg en fjerdedel. Det lov til. Men hva må jeg gjøre noe med venstre? Det samme. Ok, og da tar jeg og gjør det da. Da tar jeg bare og skriver sånn, K4 er lik K0, 1 pluss R opphøyd i. Men det første, eller jeg vil gjøre en annen ting først. Jeg vil gjøre en annen ting først, før det her. Litt enklere start. Jeg tar venstre side, lik høyre side, og så deler jeg den her på 7, og så deler jeg den på 7. Det er lov til. Og da tar jeg heller og deler den der på K0, og så deler jeg den der på K0. Det er lov til. Trenger ikke være tallet 7. Jeg lover å dele på hva jeg vil. Bare det jeg gjør på ene må jeg gjøre på andre. Og jeg synes det mye kulere å dele på K0 på begge sider, for hvorfor synes du det så kult? Ja, og hvorfor kan jeg stryke? For det er ganging, ja. Og det er bare når det er ganging at det er lov å stryke. Ja, men det står noe pluss der. Hvorfor kan jeg stryke når det står pluss der, da? Det er inne i parentes, ja. Så det er den der som ganges. Når den ganges der, kan den strykes der. Greit. Da har vi kommet så langt. Så da står vi igjen med K4 delt på K0 er lik 1 pluss R opphøyd i fjerdedel. Right? Og nå gjør jeg dette stuntet mitt. At jeg har venstre side lik høyre side, og så tar jeg opphøyd i en fjerdedel der, og da tar jeg opphøyd i en fjerdedel på begge sider. Ja, men da gjør jeg det da. Da tar jeg opphøyd i en fjerdedel der, så må jeg ta hele venstre siden der, opphøyd i en fjerdedel. Hvorfor valgte jeg en fjerdedel? Fordi at jeg kan stryke, ja. Fordi at det er ganging der, så går den fireren mot den fireren, og da har du det her, da har du K4 på K0, en fjerdedel er lik 1 pluss R opphøyd i 1, ja. 1. Har du opphøyd i 1? Hva betyr opphøyd i 1? Har noen betydning opphøyd i noe i 1? Hva kan vi gjøre med hele den der eneren der, da? Vi kan bare fjerne den. Hva trenger vi parentesene der, da? Nei. Nå har vi nesten ære for seg selv, det er bare den eneren der, det var fryktelig irriterende. Hva gjør vi med den eneren der? Flytter den på andre siden? Hva som skjer når vi skal flytte den på andre siden? Det blir negativt, ja. Da blir det K4 delt på K0 minus 1 er lik R. Enig? Og så setter vi inn tall, og det er det siste vi gjør. Det er det siste vi gjør. Nå setter vi inn tall. R er lik. Hva er K4? 125.000 delt på 100.000, og det skal opphøyes i en fjerdedel, og så skal vi trekke fra en. Og så må vi skrive, kanskje ikke akkurat utenfor videoen den der da. Nok skal jeg stå her for dere som har video. Nå er jeg utenfor, og nå er jeg innenfor. Og der står nok altså, for dere som ser det på videoen.
Hvordan regner vi ut dette? Det var et kjempestort tall da. En, to, tre. En, to, tre. 125 delt på 100, hva det er? 1,25 opphøyde en fjerdedel minus 1. Nei, det skal ikke være nok her selvfølgelig, det er jo ikke noe rente dette her. Alle tar opp kvalkisen. Alle tar opp kvalkisen. Jeg bruker Google bare. 1,25 opphøyde. Hva er en fjerdedel for noe i desimaltall? 0,25, ja. 0,25 minus 1. Enter. Ja, det er nok det. Hvor mange prosent er dette? 5,7%, ja. Dere økonomer, 5,7% er det mye eller lite? Er det mye på et innskudd? Ja, jeg tror det er god rente, ja. Hva ligger på renta i dag? 2,3. Så dette er kjempegod rente. En ting, og dette er det viktigste. Jeg vil ha 1,5 minutt til før vi stopper. For her kommer forståelsen inn. Vi skulle finne renta. Vi bare tar denne renteformen for gitt, og vi skulle finne renta. Så brukte vi det faktum her at venstre side lik høyre side, og så tok vi en fjerdedel på begge sider. Vi var nødt til å bruke da alle disse reglene her nå, som vi lærte om i potensregning. Altså den generaliserte kvadratrot, som er nå en fjerdedelsrot, om du vil. Alt dette der, som vi lærte om tidligere i timen og forrige time, var vi nødt til å bruke for å greie å komme hit og regne ut dette. Dette er et eksempel på hvordan vi utover høsten skal bruke matematikk i økonomi og logistikk for å regne ut det vi trenger og for å bli gode logistikere og for å bli gode økonomer. Vi er nødt å kunne en del elementær algebra og de regnereglene som vi har lært oss nå for å kunne håndtere og løse økonomiproblem. Og for å kunne håndtere og løse logistikkproblem. Vi kommer ikke videre uten. Jeg har ikke lært dere 32 regneregler i dag. Jeg har lært dere fryktelig få regneregler. En av regnereglene var den her, kvadratrot er opphøyd i en halv. Og så var disse potensreglene vi lærte på side 18. Da er vi ferdig. Da tar vi oss en pause, og så tar vi så tar vi å regne øvingene, og da blir jeg her og regner sammen med dere, så tar vi oss en pause til kvart over.